Ja, det er i hvert fall noe å spise. Hei, mamma. Å, ja, fint. Ja, veldig bra. Se senere. Ha det. Ser dere den bukten der? Vi går i land der. Jeg kan ikke spille lenge, Jumpy. Jeg må på jobb snart. Det er greit! Hopp når jeg sier fra. Ai, ai, kaptein. Da er ferdig. Hopp! Bind fast i den greinen, du. God idé. Jeg er flink med knuter. Hei! Se, Mia! Et ekte skattekart. Rar! Vel, splitte mine brannseil. Nei, dette er stedet. Vi graver til skatten her. Morten, Mia, kom fort. Hva har skjedd? Å nei! Men du sa jo du var god til å knytte. Unnskyld, jeg tok visst feil. Det er ikke din feil, Morten. Jeg skulle ha sjekket det selv. Vel, vel. Takk og pris for mobiltelefon. Å nei, hvor er den? Jeg er sikker på den lå her. Jeg snakket med mamma i den, men ga den tilbake. Den må ha falt ut. Men den er jo ikke her. Og den er ikke i vannet. Kanskje du har mistet den her på øya? Eller i båten? Altså ingen telefon. Oi.